Neste taler ut Guri Kjørven fra Standard Norge. Guri prosjektleder i Standard Norge. Vært i en årrekke. Vi har kjent hverandre i like lenge. Etter at jeg begynte å komme inn i korridorene hos Guri. Hun prosjektleder for styringsstandarder og vil fortelle oss litt om hva som skjer på den kanten med hensyn til integrasjon av ulike standarder. Vær så god, Guri. Jo, takk. Ja, jeg jobber med oppfølgingen av ganske mange styringssystemstandarder fra ISO. Sørger for at vi får en norsk påvirkning av de og tilbakemelding til det norske miljøet på hva det som har skjedd. Jeg nok litt miljøskadd, så jeg vil gjerne ha en definisjon. Hva det vi snakker om når vi snakker om styringssystemstandarder? Det jo et ord som du kan brekke tunga på. Men det fra ISOs side, så jo dette, standard jo et hjelpemiddel. Og disse styringssystemstandardene jo et hjelpemiddel for de organisasjonene som vil etablere en politikk og ha prosedyrer for å jobbe systematisk for å nå målene sine, knyttet til det kan være miljø, kvalitet, IT-sikkerhet. Så det en bestemt type standarder. For eksempel handler det ikke om produktet som sådan. Det det jo, har vi jo andre standarder for. Det en historikk knyttet til dette området. Den første styringssystemstandarden vi fikk, det var ISO 9000-familien. Den kom i 1987. Jeg snakker om den, men det var faktisk veldig mange standarder om kvalitetsstyring. Det var jo avhengig av hva du holdt på med, så skulle du velge den ene eller den andre standarden. Kvalitetsstyringsstandarden, den var i grunn enerådende på markedet i nesten 10 år. Så kom ISO 14000-serien om miljøstyring midt på 90-tallet. Og man så vel allerede da at her kan det komme flere standarder. Hva gjør vi da? Skal vi ha en standard, eller skal vi ha mange standarder om dette med styring av organisasjoner? Det var en utredning ledet av en nordmann, Finn Enger, som så litt på hva skal ISOs holdning til utviklingen av denne type standarder være. Den gangen så konkluderte man med at vi vil ha en standard som skulle gjelde alle typer styringssystemer fra ISOs side. De hadde ingen handlingsdyktighet på den tidspunktet, tror jeg. For det var en beslutning som aldri ble gjennomført. Men miljøstyring og kvalitetsstyring levde vel lykkelig og enerådende på markedet veldig lenge før det kom en på IT-sikkerhet. I dag så har vi cirka 20 forskjellige styringssystemstandarder fra ISOs side. Vi har miljøstyring, kvalitetsstyring vel kanskje de mest kjente. Vi har på informasjonssikkerhet, vi har samfunnssikkerhet, energiledelse. Det siste arbeidet som har satt i gang nå, det at det kommer en standard om styring av arbeidsmiljø. Den har hatt sitt første møte, forventet og publisert om 3 år. Men som dere ser, det mange standarder. Og i tillegg så er det en del av disse standardene som supplert med standarder knyttet mot bransjer. Altså, særlig i forhold til kvalitetsstyring, så har du egne standarder som 9001 i helsesektoren, 9001 i bilbransjen. Det en del knoppskytinger. Det man også så var jo at man bruker de samme ordene, men har forskjellige definisjoner, man har tekst som nesten lik. Så lurer man på, er det reelle forskjeller her? Eller det bare at de som har skrevet standardene vil skrive ting på en annen måte? Man ble usikker på innholdet i standardene.
det som skjedde da for 5-6 år siden var at ISO begynte å ta noen nye grep. Og da gjør man som mange av oss kjenner det. Vil man ha noe gjort, så setter man noen kommenter og utreder litt. Så ISO laget en gruppe bestående av sekretariatene og lederne for disse komiteene som utviklet disse, denne type standarder. Og så var det kom opp med en løsning på et potensielt problem. Og da ble det endte med å lage tre undergrupper, hvor en gruppe så på dette med ord og definisjoner. Skal vi harmonisere? Skal vi gå hver vår vei? Hva gjør vi? Det ble sett på tekstene i standardene. Skal vi gjøre noe med de? Og bestemte seg for å se på dette med interne revisjoner. Det var vel antagelig den enkle saken, for det kom da en egen standard for for planlegging og gjennomføring av interne revisjoner, som kan brukes i forhold til alle typer styringssystemer, enten det finnes en standard for de eller ikke. Så den standard som heter ISO 19011, som en standard om systemrevisjoner, som brukes da enten internt eller hos kunde, den brukes ikke av sertifiseringsselskapene. De har sin egen. Løsningen på oppdraget var å foreslå noen regler for disse styringssystemstandardene. Det laget en rekke ord med tilhørende definisjoner. Så har man besluttet at disse standardene skal ha en felles struktur med felles kapitteltitler, og så det en del felles tekstblokker. Tanken jo at det som vi har vært inne på flere ganger i dag, at en organisasjon, en ledelse, og de skal kunne forholde seg til, de kan velge om de vil ha flere styringssystemer, eller om de vil ha ett styringssystem. Og det skal være lettere å bruke disse forskjellige standardene sammen i samme organisasjon. Dette her en... Altså det ble tatt en beslutning om at det skal være veldig mye felles i disse standardene, og det ble gjeldende fra i fjor sommer. Og i og med at ting ikke har noen sånn tilbakevirkende kraft, så det... Og det tar 3 år å utvikle en standard, så det jo... Denne strukturen og disse beslutningene begynner jo å gjelde nå, og de kommer til å få stor innflytelse på de kommende standardene. Det har også vært å si at alle kan selvfølgelig ikke være prikk like, så det en tilpassning i standardene i forhold til bransjene, eller temaene de standardene handler om. Og dette her hovedstrukturen på din nye ISO-styringssystemstandardene. Enten det nå gjelder nyutviklede standarder, eller det gjelder revisjon av eksisterende standarder. Og både 14001 og 9001 under revisjon. Ny utgave av disse forventet høsten 2015. Og det en planlagt samordning i tid. Standarden innledes jo med et punkt om formålet med standarden, eller hvor kan den brukes. Og så har den også et kapittel om termer og definisjoner, og om det vi kaller normative referanser. Så det andre standarder som obligatoriske for denne standarden. Men så det kommet inn en del... Så i forhold til dere som bruker 14001, så vil dere se at de nye standardene fullstendig omstrukturerte. Alle de gamle kravene finnes der, men innbakt i de nye kapitlene. Og så det kommet til en del nye krav. Så dette med organisasjonskontekst, kontekst vel et av moteordene for tida, men det også kommet inn i standardene. Det noe konteksten å si noen ting om hva det organisasjonen
påvirkes av, og hva det organisasjonen påvirker. Hanne snakket noen ting om dette med de som bor i nærheten av en fabrikk, eller en industrivirksomhet. De faktisk noen av de som kan, de blir påvirket av hva organisasjonen gjør. Så det nemlig, ja, hva påvirker organisasjonen? Og det andre også dette her med å kartlegge hvem interessentene til det denne organisasjonen eller styringssystemet angår. Og der tilbake igjen at dette med naboene en typisk en interessent i forhold til en miljøstyringsarbeide. På kvalitet det mer sånn, prøver man å gjøre noen avgrensninger, for der det sånn, altså, relevante interessenter. Dette her med også med lederskap, ledelsens forpliktelser, ledelsens organisasjonspolitikk for miljøstyring, for eksempel, skal man fastsette. Planlegging jo altså, det man tenker å gjøre. Integrert i dette her, så jo også, det kommer jo nå et separat punkt om risikovurdering. Risikovurdering skal gjøres. Og risiko skal forstås som både som de uønskede hendelsene, men også hva mulighetene? Virkningen av usikkerhet knyttet til farer og til muligheter. Og begge deler skal man både kartlegge, og man skal planlegge tiltak for å håndtere. Det et punkt som ja, støtte til, altså støtte til å gjennomføre aktiviteter, altså eller ressurser. Det går, og der går det både da personer, kompetanse, maskiner. Så hva trenger man av støttefunksjoner til å gjøre, til å gjennomføre en prosess? Viktigste punktet antagelig dette driftspunktet. Hva gjør man for å nå de målene man har satt seg? Dette med evaluering, altså vært snakk om forbedringer, kontinuerlige forbedringer. De, hva man skal gjøre der, må jo være basert på kartlegging av fakta. Hvordan har systemene våre fungert? Er kundene fornøyd? Er interessentene fornøyd? Har vi nådd de målene vi skal ha? Alt dette skal en evaluering, og så er det mulig å forbedre seg? Det kommer som et eget punkt. Disse standardene, det finns to si, modeller, dokumentmodeller. Det en standard, du kan ha en standard hvor du har både termer og definisjoner, du har kravene og du har eventuell veiledning. Så kan dette her dokumentet deles i tre, hvor du har et, det gjelder jo, det har du gjort på miljøstyring, og du gjort det på kvalitet. Det var et dokument som omhandler termer og definisjoner, eventuelt hvis det noen prinsipper som skal beskrives, så har du et dokument om kravene, og et dokument om veiledning og implementering av kravene. Her det opp til komiteen som lager standarden og gjøre disse valgene på hvilken av disse to strukturene de vil ha. Vi står overfor noen utfordringer når det gjelder disse styringssystemstandardene. Som sagt, det tar 3 år å utvikle det. En del av det rett og slett høringer. I Norge så har vi det med, så vi 5 millioner innbyggere. Hvordan skape engasjement, hvordan til å være med å påvirke standardene, så vi får de standardene vi trenger, som tilfredsstiller våre behov. Hvordan påvirker vi det internasjonale? Hvordan klarer vi å henge med på tidsløpet? Så har du liksom fasen når ting ferdig. Hvordan sprer vi informasjon og kunnskap om både at det kommet standard og innholdet i det? Og vi må også gjøre en vurdering på, trenger vi tilleggsprodukter? Disse standardene jo så generelle at av og til kan man føle at
det kan brukes av alt og alle, eller man føler at det vanskelig å skjønne innholdet I det. Så her vi, både standardiseringen har en jobb å gjøre, men kanskje også brukerne I forhold til å gi tilbakemelding på hva det vi trenger. Hva det vi I vår bransje trenger for at dette skal bli et nyttig verktøy for oss. Dette var kort om et av verktøyene dere kan bruke I forhold til styringssystemer.